Men jeg ønsker å fortelle om dette her, om at du er skapt, først og fremst så er du skapt i Guds bilde. Bare vit dette her, vit dette her, vit dette her. Du er elsket av Gud. Det er det eneste du trenger å vite. Hei, velkommen til denne undervisningen i dag. Og i dag så skal jeg fortsette med å snakke litt om dette temaet som jeg har kalt for «Hva er synd?». Og jeg vet at det er ofte ikke et så veldig populært tema egentlig. Og jeg vet at det er kanskje ikke så mange som har lyst til å klikke inn på det kanskje og se på det når jeg har det som på live nå. Men først og alt så vil jeg si at det jeg kommer til å si om synd er kanskje litt annerledes enn det du har tenkt om synd før. Kanskje det er det. Og ikke tenk at du har hørt dette før. Det er veldig lett å tenke det, at jeg ønsker ikke å høre dette for dette jeg har hørt før, eller jeg ønsker ikke mer fordømmelse. Jeg ønsker ikke å høre mer om fordømmelse for synd. Jeg føler meg så, jeg har vært borte i kristne, så mange kristne som har snakket om synd, og det, jeg føler meg fordømt hver eneste gang, og jeg er ikke så veldig interessert til å høre mer om synd. Og det er mange som har det forhold til dette temaet. Jeg vet at det er det. Selv siste uke så fikk jeg en respons som var i den retningen der, og at dette her på en måte er, jeg vil ikke høre mer om det. Men det er veldig viktig at du får med deg det som jeg har å si om dette temaet. Dette temaet er utrolig viktig. Og ordet synd er på en måte, ikke sant, det er et religiøst uttrykk som vi bruker. Og i verden så kaller man det kanskje ikke synd, men man kaller det noe annet. Men det kaller kanskje at man gjør noe feil, eller at det er en avhengighet man er avhengig av, eller et eller annet som man er avhengig av. Et problem som man har, så man kan bruke, sette de ordene på det. Men Bibelen sier at de tingene egentlig er synd. Og jeg skal prøve også, jeg håper å si, det jeg ønsker med denne undervisningen, sa jeg sist gang også, første delen av denne undervisningen, så sa jeg at det jeg ikke ønsker å gjøre er å gi deg mer fordømmelse. Jeg tror du har opplevd nok fordømmelse når det kommer til synd. Jeg vet at for mange har synd vært en herre, en slave. Du har vært slave under synd i mange, mange år. Og du tenker, tenker kanskje også at jeg ønsker ikke noe mer sånn der 10-stegsprogram til hvordan bli kvitt synd, og hvordan de lever et 100% hellig liv, og så videre. Og du er kanskje lei av de tingene. Og jeg har ikke et tidsstegsprogram for deg. Det jeg har for deg er sannhet. Og det er det jeg ønsker å presentere for deg, og det er det det handler om, er å se sannheten. For det som er de gode nyhetene, er nettopp at synd er blitt gjort noe med allerede. Den ble overvunnet på korset 2000 år siden, og den har faktisk ingen makt lenger. Synd har bare makt i den grad du tillater den til å ha makt. Og det er faktisk sannheten. Og det er ikke noe du trenger å gjøre heller. Men veldig ofte når man snakker om dette her, sånn, ja, jeg vet det, jeg må prøve å ta meg sammen, jeg må prøve å få det til. Jeg må prøve å vinne seier over synd. Du trenger ikke å prøve å vinne seier over synd, for synd er allerede vunnet seier over. Du trenger å sette din lit til han som har vunnet seier over synd. Du vet at når mange leser det som Jesus sier i Johannes for eksempel, at den hellige ånd kom for å overbevise verden om synd, om dom, om rettferdighet. Og hvis du leser litt av den videre der, så står det om synd fordi de ikke tror på meg. Og det handler i stor grad om det ikke-kristne egentlig. Men også snakker du om rettferdighet. Den hellige ånd ønsker å overbevise deg om er din rettferdighet. Når du har falt i en synd, når du har falt inn i noe du ikke skal ha gjort, og gjort og sagt noe du ikke skal ha gjort, hva er det den hellige ånd ønsker å overbevise deg om din synd? Nei, faktisk ikke. For hvis han hele tiden bare overbeviser om din synd, så vil han være fordømmeren, anklageren. Og ifølge min bibel så er det en annen som er en anklageren. Det er nettopp djevelen, han er anklageren. Den hellige ånds oppgave er ikke å dømme deg for hver synd du gjør. Din hellige ånds oppgave jeg faktisk ønsker å gjøre, er å fortelle deg om din rettferdighet. At da du ble en kristen, så ble du en rettferdig person. Du ble rettferdig. Og når du er rettferdig, så er ikke synd noe lenger en del av din identitet lenger. Du har fått en ny skapning, du har blitt en ny skapning, og det gamle er borte, så alt er blitt nytt. Og det er sannheten om deg. Akkurat nå så er det sannheten om deg. Du er rettferdig. Du er hellig akkurat nå. Men siden vi er hellige og rettferdige og så videre, så skal vi bare gå ut og synde da, så mye vi vil, siden vi ikke er under nåden, siden vi ikke lenger er under loven, men under nåden. Paulus sier at den er langt derifra. Hvorfor skal vi gå ut og synde hvis vi er død til synd allerede? Hvis vi er rettferdige, hvorfor skal vi synde? Det er ikke vår natur lenger å gjøre synd. Vår natur er faktisk rettferdig.
Og hvis vår natur er rettferdig, så gjør vi det som er rett. Men fordi du fremdeles tror at du ikke er det, fremdeles tror at du er en stor, bare en stor synder som ikke klarer å la være å synde, så vil du fortsette med det. Så det handler om å fornye dine tanker. Det handler ikke om å prøve å ta seg sammen, det handler ikke om å prøve å få det til, prøve å vinne seier i kristenlivet sitt, og så videre. Jeg hadde en undervisning om seieren i kristenlivet en gang, og jeg har tatt det ned fra nettet, fordi det handler veldig mye om steg som man måtte ta. Og jeg har ikke det noen 10 steg lenger. Jeg har ikke det lenger. Vi bare trenger å se at vi er blitt rettferdige allerede. Vår natur er ikke lenger synd. Synd er ikke din identitet. Og det er det jeg kommer til å snakke litt om i dag. Og de aller fleste kirkesamfunn som vi har rundt omkring, det er enige om at synd er galt, og at det er en fiende. Det finnes kanskje noen retninger som på en måte ikke snakker så mye om synd og så videre, men i hovedsak så er det de fleste kirkesamfunn er enige om at synd er en fiende, og Jesus kom for å sette oss i frihet fra den. Alle er enige om at syndens lønn er døden. Hvis du er en som skal følge Bibelen, og gjøre det som Bibelen sier, og se sannheten i Bibelen, og følge sannheten i Bibelen, så står det i Romerne 6:23, at alle har syndet, og står utenfor Gud, så står det et annet sted, men alle er enige om at syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus. Syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus. Men det er en ting som skiller en del kirkesamfunn. Og det er egentlig to, vær med meg her sånn nå, jeg vet at en del av og til, de stopper her nå, de ønsker ikke å høre så mye mer, eller de er litt, ja, de vil, hvis det går liksom litt, blir litt for teoretisk, så er det en del som stopper og lytter på. Men vær med meg her nå. Jeg skal presentere dette for deg. Det er viktig at du får tak i dette som jeg har for deg i dag. Men det er to hovedsyn egentlig. Syn. Og det ene synet som blant annet, du finner det blant lutheranere, metodister og kalvinister og baptister. Kalvinister og baptister, for så vidt, de går ofte hånd i hånd. Det er veldig mange kalvinister i, ja, blant baptister også. Så kalvinismen finnes veldig ofte i baptismen, blant baptister. Men dette synet, det er ofte at du hører dette her, at vi er bare syndere. Vær meg arme synder, nåde og så videre, og vi hører bekjennelser som det. Og, så det synet er at vi er syndere, at når Adam falt, så fikk vi en syndenatur, og vi blir ikke kvitt den syndenaturen, eller den synden før vi kommer til himmelen egentlig. Så det er et syn som noen har, som en del kirkesamfunn har, og kanskje spesielt de litt eldre, spesielt de som kom etter lutheranere og så videre, de hadde dette synet. Katolisismen har faktisk et litt annet syn på det, og jeg skal ikke gå inn på det så mye, men Luther, han hadde et spesielt syn på det, og han sa at han snakket om arvesynden og så videre. Men jeg har ikke tid til å gå inn på, jeg skal ikke gå så veldig dypt inn på dette her. Men jeg bare ønsker å presentere disse to synene for deg. Og det andre synet som for så vidt jeg har blitt presentert for, og det er kanskje ikke så klart, vi snakker i dette synet snakker veldig mye om at vi er rettferdige. Som jeg har sagt allerede i denne undervisningen, du er rettferdig. Det er din natur, det er på en måte du har blitt en ny skapning. Denne syndenaturen, du har ikke den i deg. Og det er egentlig det andre synet, og du finner ofte den hos karismatikere og en del nyere kirkesamfunn også. Og jeg tror også forstått pinsevenner og så videre. Mitt eget kirkesamfunn også, som ble stiftet på slutten av 1800-tallet, som heter Den frie engelske forsamling, hadde også dette synet at når vi ble frelst, så flyttet Jesus inn på innsiden av oss, og vårt hjerte er rent, og vi ble rettferdige. Og de fikk veldig mye motstand den gangen, fordi det var veldig få som egentlig forfynte det, som snakket om det. At vi var rettferdige, at vi fikk et hjerte som et nytt hjerte. En ny identitet, en ny skapning. Og de fikk veldig mye motstand på det. Men det har blitt mer akseptert i de siste kanskje 30-40 årene, så har det synet blitt mer og mer akseptert også. At vi får en ny natur, og vi blir rettferdige når vi tar imot Jesus.
Og, men under det siste også her sånn, så finner du en del nyanser. Innenfor det karismatiske trosamfunnet eller retningen så finner du at mange splitter opp dette her med ånd, sjel og legeme. Og jeg tror at vi har en ånd, sjel og legeme. Jeg skal komme litt tilbake igjen hvordan jeg ser det, men jeg tror at det er det. Jeg tror også at det var ånd som blir født på ny. Som det, eller det hellige ånd flytter inn på innsiden av oss i vår ånd. Og, men en del formidler likevel dette her, at ja, vår ånd er rettferdig og ren, men vår kropp og vår sjel er på en måte syndig. Det blir ikke sagt direkte, men det er ofte det man på en måte litt formidler. Og at vi må møte, ikke sant, vi har en ånd, og den ånden må prøve å kjempe mot vår sjel og vår kropp, så at vi vinner seier over synd, og så videre. Og på en måte så vil dette si at vi har to identiteter på innsiden. Vi er både rettferdige og rene, ja, vi er det. I vår ånd så er vi det. Men vi er syndige skapninger fremdeles allikevel. Vi er syndige i vår sjel og i vår kropp. At det er på en måte en annen natur som bor i oss også, i tillegg. At vi har både en rettferdig skapning, en god natur, og vi har en ond natur fremdeles på innsiden. Og da jeg var ung egentlig, sånn i slutten av 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, forsovet gjennom 90-tallet, men så ble det en karismatisk, gjennom denne karismatiske vekkelsen som var da, så var det veldig mye dette som ble fortalt. At vi var to skapninger egentlig. Ja, vår ånd, den åpenbaringen der var veldig, den var veldig, egentlig, veldig frigjørende egentlig. Å se at vår sanne identitet var ikke synde lenger, men vi har blitt rettferdig. Men så blandet det litt inn med dette her med ånd, med sjel og med kropp egentlig. Og man satt igjen allikevel med denne følelsen at jeg har også en ond skapning der. Ja, jeg har en rettferdig skapning, og jeg må med den rettferdig skapningen og den nye skapningen, så må jeg prøve å drepe den gamle skapningen som jeg har. Så det jeg ønsker å gjøre er egentlig å presentere for deg to syn, som sagt. Og det ene snakker jeg ikke så mye om akkurat nå, jeg snakker dette synet om at vi er bare syndere, og vi kan ikke forandre noe på det til vi kommer til himmelen. Mens det andre synet, det er dette her med at vi er rettferdige. Vi har blitt rettferdige. Og under dette her, med dette synet, så har jeg tre punkter til. At det er egentlig tre forskjellige retninger, egentlig, eller du finner mer enn det, men i hvert fall tre forskjellige retninger om dette her med rettferdighet. Og som sagt, det første som jeg presenterer her sånn nå, det er at vi både har en syndig skapning, og vi er blitt rettferdige. At vi har begge to. Men et annet syn som har blitt mer populært i den siste tiden og faller under det, vil si universalismen. Og det er at alle mennesker blir rettferdige da Jesus døde og stod opp. Og fordi Jesus døde for alle, forsonte alle med seg selv, og døde for synd en gang for alle, er alle mennesker på vei til himmelen, enten de tror det eller ikke. Og bare for å gjøre det klart, så har jeg ikke det synet. Det siste synet som jeg vil presentere for deg, det tredje synet, er kanskje det jeg mer heller til. Og dette synet kan forveksles litt med universalismene. Det er for en del som sier dette her sånn. Mange som tenker at de må være universalister. Fordi man snakker om det at alle er inkludert i frelsen. Og det er jeg enig i. Jeg er faktisk enig i det, at vi alle er inkludert i frelsen. Fordi det står svart på hvitt at han forsonte verden med seg selv. Gud forlikte verden med seg selv i Jesus Kristus, og tilregner oss ikke våre synder. 2. Korinther 5, 19 står det der. Så alle var inkludert i det, og Johannes 3, 16 også, for så høyt av Gud elsket verden at han gav sin sønn den enbårne, den eneste. Ikke sant? Jesus døde for hele verden. Han døde ikke bare for de kristne, men han døde for alle. Så alle er inkludert i det frelsesverket som Jesus gjorde. Og derfor så jeg at en gruppe innenfor kristenheten, også noe kalvinismen, jeg vil bare nevne det også, at som ikke tror det, som tror at det bare er noen som er utvalgt, noen kristne som er utvalgt til å gå til himmelen, og noen er utvalgt til å gå til helvete. Og det er noen som tror det. Så jeg er i hvert fall ikke der. Du finner det under de som er kalvinister, det som kalles for kalvinister. For Calvin trodde det. At noen var utvalgt til å gå fortapt, og noen var utvalgt til å gå til himmelen.
Men ifølge min Johannes er sånn, og ifølge Korinterbrevet her også, så står det veldig klart, 2. Korinter 5,19, så står det veldig klart det at han forsonte verden med seg selv. Han har elsket verden. Så det som Jesus gjorde for oss 2000 år siden, det gjelder for absolutt alle mennesker. Og det her tror jeg universalismen har dratt for langt. De er inne på noe, men de har dratt det alt for langt. For ja, det er inkludert alle mennesker, men det vil ikke si at alle mennesker kommer til himmelen. Jeg tror fremdeles at det finnes en fortapelse. Og ifølge Bibelen så gjør det det. Ifølge Johannes 3,16 så gjør det det. Så finnes det en fortapelse. Det står at for så høyt er Guds elsket verden for at ingen skulle gå fortapt. For så høyt er Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så det er veldig klart at det finnes en fortapelse og at det finnes en himmel. Men, og jeg skal ikke gå inn på den diskusjonen, men det er en veldig viktig ting som universalismen egentlig skipper, og det er dette her med vårt valg. Og hvis du leser også videre i 2. Korinter 5,20 og så videre, så står det at Gud har gitt oss forlike som tjeneste, og han formaner oss til å gå ut og fortelle om de gode nyhetene. Hvis alle hadde vært frelst, hvorfor skulle vi da gå ut og fortelle om de gode nyhetene? Så det er et villspor. Ikke sant? Det går imot det som Paulus sier her sånn også. Så jeg tror ikke på det. Vi trenger å fortelle de gode nyhetene. Og vi trenger mennesker. Mennesker trenger å ta imot de gode nyhetene og tro de gode nyhetene. Og da vil jeg også ta del i det som Jesus allerede har gjort. For jeg tror at det var ferdig. Det var it is finished. Det var ferdig på korset. Alt det som Jesus gjorde, det var ferdig på korset. Gud, Jesus, han dør ikke igjen for dine synder. Han frelser på en måte ikke i verden igjen. Men han gjorde det en gang for alle 2000 år siden på et kors. Men vi trenger å ta det imot. Vi trenger å ta imot frelsen. Vi trenger å ta imot nåden. Vi trenger å ta imot hans kjærlighet. Og det er vårt valg. Og jeg tror at vi fremdeles har et valg i det. Og jeg tror heller ikke som en del kalvinister som tror at det er noen som Gud har forutbestemt alt, så han har forutbestemt hvem som går fortapt og hvem som går ikke. Jeg tror ikke det. Jeg tror at vi har et valg. Og du har et valg. Og du trenger å velge det som er rett. Du trenger fremdeles å gjøre det. Men det er de gode nyhetene. Er dette her? De gode nyhetene er ikke at mennesket går fortapt. De gode nyhetene menneskene er at Jesus kom for å redde oss fra en fortapelse. Det var derfor Jesus kom. Og Guds kjærlighet blir presentert for deg. Guds kjærlighet blir presentert for deg i Jesus. Og spørsmålet er hva du gjør med ham. Det er det som er spørsmålet. De som har dette synet om at vi er blitt rettferdige, de er for så vidt ikke uenige med meg i det jeg har sagt til nå, egentlig, dette synet som jeg presenterer nå. Jeg tror de fleste er faktisk enige i det, om at Jesus døde for alle. Hvis jeg forklarer på den måten, så tror jeg de fleste egentlig tror det. At Jesus selvfølgelig Jesus døde for alle. Det står svart på hvitt i Johannes 3,16. For så vet jeg at Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham skal ikke gå fortapt, men ha evig liv. Så det er ferdig, men vi må tro på ham. Men det som jeg skal presentere for deg nå er litt annerledes enn det synet om at vi har både en ond skapning på innsiden og en god skapning. At vi både er ond og god på samme tid på en måte. For jeg tror at når Bibelen snakker om at vi har blitt en ny skapning, så skjer det noe med, kan si, vi ser ikke den nye skapningen ser vi ikke sånn fysisk. Og det er derfor mange splitter det opp også, fordi man ikke ser denne nye skapningen rent fysisk. Man ser ikke at den er på en måte, man har den samme kroppen og så videre, når du blir født på ny. Men jeg tror at ånd, sjel og legeme er mer smeltet sammen enn det vi tror. Og jeg tror på en måte ikke at vi trenger å splitte det opp i den graden som vi gjør. For jeg tror de går i hverandre egentlig. Så selv om det er på en måte, ja, det er på en måte en åndelig fødsel, det er selvfølgelig ikke en fysisk fødsel som skjer når du blir født på ny. Men jeg tror vi trenger å se på mer som en helhet, at ånd, sjel og legeme er en helhet. For det som er problemet, hvis vi splitter opp ånd her, borte her, og så har vi ånd og sjel her borte. Så det er på en måte en splittelse i midten her. Det er noe som skiller dette her i midten her. Og da er det på en måte noe som skiller fra ånd, sjel og legeme blir på en måte skilt. Ånd og sjelen og legeme blir skilt.
Fordi jeg mener, blant annet så sier Paulus dette her, at kroppen er et tempel for den hellige ånd. Så ikke bruk kroppen din deres til synd. Og en annen ting også er at personligheten din sitter i din sjel. Det sitter i dine følelser, det sitter i dine tanker, din personlighet og så videre, det er i din sjel. Og hvis din sjel var ond, og din kropp var ond, så ville du begynne å avvise deg selv. Du vil begynne, på engelsk heter despise, forakte. Du vil forakte deg selv. Du vil starte å forakte deg selv, og du vil forakte kroppen din, fordi du tenker at den er ond. Og det er veldig mange kristne som har gjort det, som gjør det. Og som tenker det. Så tenker de at denne fysiske kroppen er ond. Alt dette her er bare ondt. Fordi noen ganger så snakker de om kjød og så videre. Og jeg har ikke tid til å gå inn på hva kjød er, men det er mange som tenker det. Tenker feil om hvem de er. Så derfor så tror jeg at den hellige ånd og sjel og kropp er noe som henger sammen. Ja, din sjel, din ånd ble født på ny. Men den måten å forklare det på er egentlig å si at de tre tingene, de henger sammen. De henger nøye sammen. De er ikke splittet opp. Og jeg tror at ofte er der forvirringen har ligget. Det er at vi tenker at vi er både ond og god på samme tid. Vår identitet er både ond og god på samme tid. Men det kan ikke stemme. Blant annet så sier Jesus dette her, at en by som ligger i strid med hverandre kan ikke vinne. Hvis du ligger i strid med deg selv, at sjelen din er ond og så videre, og kroppen din er ond og så videre, og følelsen din er ond og alt mulig, så vil du ligge i strid med deg selv. Og da kan du ikke vinne. Det er derfor så mange ikke har opplevd seier i sitt liv. Seier over synd og så videre. For de tenker at dem selv er fienden. Men du er ikke din fiende. Det er ikke natur i deg som er din fiende. Og det er veldig viktig at du får tak i. Det er ikke en natur i deg som er din fiende. For det er det vi ofte har trodd. Og det er det jeg ønsker å få tak i. Det er det jeg ønsker å gå etter. Det er noen som sier dette her, at vi er en ånd, vi har en sjel, og vi bor i et legeme. Jeg vil si at vi har en ånd, vi har en sjel, og vi har et legeme. Alt er i hverandre. Så det vil jeg heller si. Fordi hvis du splitter opp disse tingene, så er det lett å tenke at vi er vår egen fiende. At sjelen er ond, at kroppen er ond, og så videre. Og det stemmer ikke. Hvis du går litt i Bibelen og ser, så vil du se at det stemmer ikke helt. Og hvis du tenker litt logisk på dette her også, tenk litt logisk. At det kan ikke helt stemme. Så hvis du har trodd det, så vil jeg bare utfordre deg litt. For jeg vet at det er veldig populær tankegang i det karismatiske miljøet spesielt. Og jeg vet at det er sannsynligvis en del karismatikere som lytter på denne undervisningen. Og det har kanskje blitt lært dette her, at du har en ond hund, en svart og en hvit hund på innsiden. Og du må passe på å mate den gode delen av deg selv. Du må mate ånden din så at ikke sjelen og kroppen på en måte tar over deg. Ofte så har vi sett på en måte disse tingene som de følelsene som vi har, og det begjær som vi har, og så videre, som noe ondt. Opp gjennom kirkehistorien også, så er det mange som har sett på det. Mange som har gått i kloster, og det er mange som tenker at alle følelser jeg har, sex er ondt, og det er en nødvendig onde som vi gjør, fordi vi må føre slekten videre. Og det er mange som har tatt feil om dette her. Og det var forvirrende for meg når jeg leste om dette her. Det var en predikant som sa dette her, en kjent karismatisk predikant som sa dette her, at ja, det er i Bibelen som står det at vi må få korsfeste kjødet. Og jeg tenkte, hvor er det står henne, at vi må korsfeste kjødet? Du vet hva, jeg fant ikke et eneste sted. Jeg prøvde å slå det opp, jeg prøvde å finne det. Hvor er det står henne, hvor er det hun refererer det til? Eller hun sa kanskje, jeg tror hun til og med sa, Paulus sier at vi må korsfeste kjødet. Hvor er det står henne? Ofte så tenker vi kjødet at det er kroppen, og det handler om på en måte følelsene våre eller og sjelen vår. Men hvor er det står henne, at vi må korsfeste kjødet? Når vi snakker om å korsfeste kjødet, så handler det om noe som allerede har skjedd. Paulus sier faktisk i Galaterne, så snakker han om å korsfeste kjødet. Det er det eneste stedet som egentlig står konkret om det. Og i Galaterne 5, 24 så står det at de som tilhører Kristus
har korsfestet kjødets med dens lidenskap og lyster. Den har korsfestet kjødet. Den som tilhører, hvis du tilhører Kristus, så har du allerede korsfestet kjødet. Det er ikke noe du trenger å gjøre. Du trenger ikke å korsfeste noe mer. Du er allerede korsfestet med ham. Du trenger ikke å korsfeste deg mer selv. Og dette synet kommer veldig ofte av dette her at vi splitter opp ånd og sjel og legeme. At vi splitter opp veldig mye. Men kan jeg fortelle deg den ting? Din sanne identitet tvers igjennom er at du er skapt av Gud. Din ånd og din sjel og din kropp er ikke ond i utgangspunktet. Gud skapte det. Gud skapte din kropp sånn som du er. Han skapte deg akkurat sånn som du er. Han skapte din kropp. Han skapte ditt legeme med de, jeg håper si, skavanker du har også, men han skapte det. Det var han som skapte det. Han sa at dette her var godt. Og din sjel også, din personlighet, dine følelser. Han skapte deg med dine følelser. Dine følelser er ikke onde. De kan lede deg på feil sted, og jeg skal helt til slutt i denne undervisningen, denne serien, så skal jeg snakke litt om akkurat det. Men følelsene dine du har, og så videre, og det, til og med begjær som du har, ikke sant? Det er matlyst, lyster som du har, matlysten din, det er godt, det er bra. Hvis du ikke hadde hatt det, så hadde du ikke levd. Og sekslyst også er bra. Hvis du har lyst på sex med kona di, så er det kjempebra. Det er ikke noe galt i det, det er ikke en synd det. Så det er viktig at vi ser det. Men selvfølgelig så har sjelen og kroppen vår blitt, på grunn av syndefallet, så har de fått sår. Og gjennom livet også, så vil sjelen vår få sår også. Og vi kan bli programmert på en feil måte, vi kan tenke på en feil måte. Og ja, vårt sinn trenger å bli fornyet. Fordi vi har blitt programmert feil. Men det vil ikke si at du er synd. Det vil ikke si at synd bor i deg lenger. Synd bor ikke i deg lenger. Du hadde et syndelegeme før der synden bodde. Men nå har du ikke blitt det lenger. Før så levde du i mørket. Det var en tilstand du var i før. Så var det i mørket. Men nå har du kommet inn i Guds lys. Du har kommet inn i et nytt rike. Du har kommet inn i Guds lys. Hans sønns, elskede sønns rike. Du er ikke der lenger. Din tilstand er ikke i synd lenger. Synd er ikke en del av deg. Helt tvers igjennom så er ikke synd en del av deg. Synd kan fremdeles programmere deg. Synd har fremdeles, jeg kan si, du har kanskje opplevd en del ting gjennom livet ditt. Du har opplevd frykt. Du har opplevd mennesker som avviste deg. Du har kanskje mistet noen. Og de tingene gjør, og kanskje har blitt mobba på skolen, eller du har blitt avvist fra jobben. Du har kanskje mistet jobben. Kanskje du har opplevd skilsmisse. Og det er veldig mange ting gjennom livet som vi kan ha opplevd. Og det tar skade på vår sjel. Det gjør noe med vår sjel. Og vi tenker feil. Vi handler utifra frykt ofte. Og fordi vi har blitt programmert. Og når vi handler utifra frykt, så er det egentlig en synd. Og så handler vi utifra synd. Men det er ikke en syndig skapning som handler gjennom deg. Det er en programmering. Det er at du ikke har fornyet dine tanker. Det er en frykt som er der. Det er noe som er baken for det som vi ofte gjør. Og det er det vi forstår. Altså, vi trenger å bli helbredet i vår sjel. Vår sjel er tatt skade på mange måter i denne verden, så har vi opplevd mange ting som har gjort at vår sjel har tatt skade av det. Så vår sjel kan ta skade av å leve i denne verden. Men det vil ikke si at du er synd. Din identitet er ikke det. Du vet at du kan ikke bli helbredet. Du vil ikke kunne bli helbredet hvis du tror at du er synd. Hvis din identitet er synd, så vil du ikke kunne bli helbredet. Du må si at synd er en fiende. Og den prøver å påvirke deg, den prøver å gjøre ting gjennom deg også. Gjennom frykt, gjennom programmering som du har. Men det er ikke deg. Det er ikke din. Du handler når du handler feil, når du synder, når du avviser andre mennesker, eller er sint på andre mennesker, på en feil, av feil grunn, eller holder på sinne mot andre mennesker, så er ikke det i sannhet din sanne natur. Det er ikke sannhet deg. Men du handler utifra en programmering som du har. Og du trenger å bli helbredet. Din sjel trenger å bli helbredet.
Du har opplevd å blitt knust på en eller annen måte. Og gjennom livet så har vi alle opplevd det, å blitt knust på en eller annen måte. Men det gode med nyhetene er at Jesus også kom for å sette deg i frihet. Han kom for å gjenopprette din sjel. Han kom ikke for å på en måte få din sjel vekk på en måte, eller at han kaster vekk sjelen din. Men han kom for å gjenopprette din sjel. He restores my soul, står det i Salmer 23 på engelsk. Han gjenoppretter min sjel. Og det er det Gud ønsker. Han ønsker ikke å fjerne din sjel, han ønsker ikke å fjerne din personlighet og så videre. Det er ikke det han ønsker, men han ønsker å gjenopprette. Han ønsker å reprogrammere så du tenker, begynner å tenke slik som Gud tenker. Og den hellige han som bor i deg, han vil hjelpe deg til å bli reprogrammert. Den hellige han vil hjelpe deg til å bli reprogrammert. Og han som bor i deg, han er større enn den som er i denne verden. Han er større enn synd som er i denne verden. Han er større enn det som ønsker å ta kontroll over livet ditt. Han er større. Så jeg håper du ser dette her, at dette her er gode nyheter. Hvis du har både en ond skapning og en god skapning på innsiden, så er ikke det en god nyhet. Hvis du fremdeles tenker at du har en syndig skapning på innsiden, at du må kjempe imot den, så er det fremdeles ikke gode nyheter. Men det gode nyheten er at Jesus gjorde noe med det problemet en gang for alle. Ja, du kan bli født på ny, du får en ny skapning på innsiden, du får en ny ånd, og det gjør at det også din sjel og din kropp kan bli transformert. Tilbake til det bildet Gud har skapt deg i. Så husk på dette her, din sjel og din kropp er ikke ond. Og jeg vet at det er en del karismatiske som for så vidt har den vinklingen på det nå, som jeg forteller deg nå. Og jeg er ikke helt imot det, men av og til så er det veldig lett at hvis vi veldig splitter opp ånd, sjel og legeme, jeg er litt imot den tankegangen om at vi splitter det veldig opp. For jeg tror at de alle sammen, de henger sammen. Før så hadde du ikke en levende ånd på innsiden. Du hadde en død ånd på innsiden. Du hadde fremdeles sjelen og kroppen, men du hadde en død ånd på innsiden. Eller du hadde syndens legeme på innsiden. Du hadde syndens ånd på innsiden. Men når du ble født på ny, så fikk du en ny skapning. Du ble en ny skapning. Og det gamle er borte, så alt er blitt nytt. Og det er en åndelig fødsel, som sagt, som skjer. Så jeg skal ikke gjenta meg for nye her nå. Jeg er en underviser, så jeg av og til så gjentar meg litt. Og det er en grunn til det. Når jeg gjentar meg selv, så betyr det at dette her er veldig viktig. Så få det med deg. Det er mange som skruer av og ikke ønsker kanskje å nå repetere seg selv. Da. Jeg har hørt om noen som faktisk har blitt litt sint på meg. Eller ikke sint, men litt irritert av og til fordi jeg repeterer noe av det jeg sier flere ganger. Og jeg unnskylder meg ikke for det, fordi jeg vet at det er noe av meg. Det er noe av min personlighet også. Jeg er en underviser, jeg ønsker å undervise deg utifra Bibelen, og jeg ønsker å være en underviser. Og hvis du underviser en ting, så må du repetere ting. Hvis du ikke repeterer ting, så vil folk glemme det. Så det er slik jeg underviser. Så, men jeg skal avslutte her i dag, og neste gang så skal vi fortsette, og jeg skal komme med enda noen gode nyheter. Vi skal ta for oss et skriftsted også, som står i Romerne 6. Så vi skal lese Romerne 6 sammen også neste gang, og vi skal snakke litt mer ut fra Bibelen og litt mer ut fra Romerne 6. Få med deg også neste del av denne undervisningen. Og hvis du skulle ønske å støtte det arbeidet jeg står i her, både her ute, jeg jobber i Thailand, og på det jeg gjør på nettet, så føler jeg fri til å gjøre det. Du kan støtte oss på 990-354. Meg og min familie kan støtte oss på 990-354, eller det kontonummeret som du finner på skjermen her nå. Så det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg, og husk å få med deg resten av denne serien som jeg har for deg. Gud velsigne deg.